Hei alle sammen, i dag vi skal snakke om melasma og hvilken behandling vi kan gjøre for å unngå utviklingen av melasma I huden. Så la oss begynne. Ja, hva egentlig melasma? Melasma en hudtilstand med økt pigmentering I ansiktet som forsterkes av sol. Det sånn hudforandring som viser symmetriske pigmentering I ansiktet. Det påvirkes ofte hake, på panna, nese, kinne og så kjeveområdet. Dette et vanlig hudproblem som oppstår oftest hos kvinner. Så disse noen eksempler på melasma I ansiktet og så noen deler I ansiktet. Pigmenteringen I huden skjer ved at melanocytene produseres melanin. Melanin en fargegruppe stoffet I huden. Det sånn fra rosa til rødt og så fra brun til svart. Melanin beskytter huden mot UV-stråler for å unngå DNA-skader som fører til hudkreftutviklingen. Det som skjer når melanocytene, disse her melanocytene, produseres melanin, da går de opp I overhuden, da kommer det pigment til, slik det fungerer. Og så hva faktorer at vi får stimulering av melanocytene? Det mange faktorer. Nummer en soleksponering. Som jeg har sagt tidligere, hvis de ble eksponert I solen, disse melanocytene, det sånn edderkopp inn I huden, de har mange fingrene. Og når de ble eksponert I solen, da skal de lage melanin, så de melanin går opp over huden. Da kommer det pigmenter. Og så nummer to hormonstimulering. Det kan skyldes også graviditeten, men melasma under graviditeten heter det kloasma. Det heter også svangerskapsmaske. Og siste faktorer vasodilatasjon. Det så normalt. Og så man har fått sånn vasodilatasjon, så blir det større, og så kommer det mye blod. Og så, ikke sant? Blod jo varmt, og så det kan lage vann inne I huden. Og det kan skyldes også melanocytstimulering, da får man melaninproduksjon I kroppen. Under undersøkelse vi bruker trelampe, eller woodlamp, det heter på engelsk. Det sånn, det her ser ut sånn. Og det det vi bruker for å oppdage omfanget av melasma inne I huden, og så hvilke grader man har I pigmenteringen I huden. Nå vi på behandlingen. Hvilken behandling vi kan gjøre for å unngå eller minke, stoppe melasma produksjon eller fjerne melasma I ansiktet. Nummer en. Det eneste som veldig effektivt hydroquinon med kombinasjon av tretinoin, vitamin A. Men disse midlene eller kremene kan ikke kjøpes på apoteket uten resept, eller man kan kjøpe på apoteket med mindre konsentrasjon. Men man bør ha veiledning hvordan disse kremene brukes hjemme. Fordi det sånn bleking hydroquinon en bleking middel. Og hvis du brukte det feil, så kan du få vitiligo. Du vet hva vitiligo ikke sant? Når du mister hudfarge forever.
fordi det som skjer at du har drept melanocytter I huden slik at de klarer ikke å produsere melanin. Og melanin I huden det det som gir farge eller pigment I huden, ikke sant? Ja. I tillegg at A-vitamin eller tretinoin disse her just sterk middel og kan irritere huden veldig fort. Så hvis du brukte det feil, så gjør det ikke til. Andre behandling hva heter det? Azelainsyre. Det nesten det samme med hydroquinon. Og andre vitamin C. Hva som skjer med vitamin C at det blokkerer tyrosinaseproduksjon slik at melanin går ikke opp I overhuden. Og så andre vitamin som veldig bra mot melasma vitamin B3. Det B3, ja. B3 niacinamide. Det som det gjør det blokkerer melaninproduksjon I det samme. Det blokkerer melaninproduksjon slik at pigmenter I melanin går ikke oppe her I overhuden. Andre man kan ta kjemiske peeling. Man kan ta glykosyre, salicyre, og så hva heter den tredje? Jeg tror det jeg husker det var triklor ediksyre. I forbindelse med hydroquinon, man kan ikke aldri bruke det for lang tid, mer enn 3 måneder, fordi man må stoppe etter 3 måneder, og så ta en 4 ukers pause, og så fortsette igjen på nytt. Fordi man kan få resistens av hydroquinon, og du ser ikke resultat. Ikke sant? Hvorfor? Kanskje du lurte på hvorfor jeg får ikke resultat selv om jeg bruker hydroquinon-kremer. Det fordi du bruker det, enten du bruker det feil, eller du har brukt det mer enn 3 måneder. Ja, andre behandling man kan gjøre laserbehandling. Også mikronåling. Dere må være forsiktig hvor dere skal ta laserbehandlingen, fordi hvis man jo ikke flink eller har ikke erfaring, kan melasma bli verre. Ja. Og svart effektiv kremene som jeg skal dele til dere nå fra Obagi. Ja. Fra Zoom Medical. Disse kremene jo svært effektive med å fjerne melasma. Men dere må holde dere med rutiner. Følge hva som lege eller sykepleie har gitt dere som instruksjon dere har fått på hvordan disse kremene skal brukes slik at dere kan få god resultat. At disse kremene får dere ikke kjøpe uten legeresept eller uten lege eller anbefalingen av lege eller sykepleier. Ja. Jeg skal nevne noen kremer. Bright Alive, Retamax, Melamix, hva mer? Power Defense, Daily Defense, Complexion Renewal Pads, hva mer? Creating Cleanser, hva mer? Cleanser, ja. Cleanser fra Obagi. Men jeg kan nevne noe her hvis dere vil. Men disse kremene, dere bør ikke brukes uten leges
instruksjon. Fordi at disse kremene jo veldig sterke, og dere kan få veldig sånn irritert hud, og dere vil ikke skade deres huden. Ja, jeg kan ikke si hvordan disse kremene skal brukes her på YouTube, fordi jeg må fortelle det personlig. Ja, sist, men ikke minst, tips hjemme dere kan gjøre, som trygt. Ikke glem å ta, dere må ha masse antioxidanter som jobber mot inflammasjon, fordi vi har også den som vi kaller postinflammatorisk pigmentasjon, men jeg skal ikke diskutere om det her, fordi det er denne videoen er om melasma. Og det kommer en annen video om det etterpå. Ja, så den siste tipsen er ta masse antioxidanter, fordi at vi må unngå melanocytter-stimulering. Ja, det var alt. Også takk for oppmerksomhet. Også vises til min neste video. Også hvis dere lurte på noe som jeg ville forklare til dere, så dere kan bare skrive kommentarer nede. Og så hvis jeg får tid, så jeg kan godt lage filmen, eller video på det. Så det var alt. Takk for meg. Ha det bra.